kjedelig og grå. Det var nesten ingenting jeg tente på. Verken Beatles eller Stones, og sluttes ikke Davy Jones, kunne aldri vekke vildere I meg. Jeg bodde sikkert litt for lenge hos min mor, og der var alt så trygt, og verden passe stor. Men I et speil og en gitar, med en drøm så blank og klar, milevis fra skole, mat og jannlig tjar. Jeg ville låte som Elvis, og se ut som James Dean. Ta Manhattan først, og deretter Berlin. Jeg ville låte som Elvis, og se ut som James Dean. Og se verden fra en lang flad limousin. Jeg ville låte som Elvis, og se ut som James Dean. I flott design, I gul og hermelin. Ja, tenk å synge som Elvis, og se ut som James Dean. I en verden som var min, ja, bare min. Livet gikk sin vante gang, som du forstår. Dro til Gran Canaria hvert andre år. Så en kveld I januar, I en spansk karaokebar, traff Else Aas og hennes gamle far. Og for første gang tok jeg initiativ. Jeg fikk mot, for jeg så kvinnen I mitt liv. Amor traff meg med sin pil. Gamle Ås tok fram sitt smil. Lynet traff meg når hun reistes.